Hjertelig velkommen til Kroppsnytt. Aller først skal vi til Eli Rygg, som kom i en skikkelig mageknip i går da hun fikk ryggprolaps og tok beina på nakken til legevakten, der legene møtte henne med en kald skulder. Og køen viste seg å være en skikkelig flaskehals, men Eli Rygg satte ikke med hodet under armen av den grunn. Hun skjøt rygg, tok strupetak og skallet ned en av de ansatte på legevakten. Ja, dermed fikk legene kalde føtter, og da Eli Rygg endelig slapp til, så holdt det med å tømme ryggen. Beska høyre av Gunvor Hals likevel ikke har brudd i en lårhals, men derimot har fått en kraftig lårhøne. Jeg kunne sverget på min hals at dette var et brudd, sier Gunvor Lårhals i en kommentar, som sender noen varme tanker til Øre-Nese-Halsavdelingen på Ullevål. Ja, det kommer halsen etter med en sak her på tampen. Du har jo en god nese for nyheter, Øyvind, så jeg skal ikke svarte deg. Vi skal høre at Øyvind Munn har kjøpt ny hytte i Munnvik. Hytten ligger innerst i en tarm, og nærmeste nabo blir Ola Mæle. Ja, for Mr. Munn og Mæle trives godt i hverandres selskap. Ja. Munn kjøpte hytta av en slektning og slipper dermed skatt ved hjelp av munn-til-munn-metoden. Jeg kan jo kanskje legge til at det er flere som trives i det selskapet der. Kan du for eksempel nevne Thomas Øye? Ja, og Ingvild Bryn. Øye og Bryn kommer jo alltid godt overens. Ja, det gjør jo det. Ja. Ja, og Kåre Vale Brokk. Ja, det var Kroppsnytt for deg med kroppsnavn. Takk for nå.